Det er bare å være med å synge. Vær så god, Ingrid. Til å begynne å gråte litt når jeg synger denne sangen. Det er nydelig. Det er nydelig. Men dere, Didrik har en overraskelse til dere som dere kan ta med dere hjem. Jeg vet at dere skal ut i vinterferie nå. En hel friuke. Er det ikke deilig med ferie? Jeg har, for at flest mulig skulle få lov til å få, da, så har jeg trykt opp mange sånne kort. Men jeg har ikke hatt tid til å skrive alle autografene, da. Så jeg har trykt på autografene, og jeg håper at dere er fornøyde med det. Men nå skal det så mange som mulig skal få, og jeg kommer til å dele ut, stå foran og dele ut. Men det som er viktig nå er at dere må passe på de som står foran, og så skal vi ha et lite opplegg på det, sånn at
Jeg starter på en side, så de som har fått, de kan gå etterpå, så dere kommer dere ut, ok? Ja, for det er viktig å tenke på at det er veldig mange småbarn her også. Det er veldig mange små, og det kan bli, dere må passe på foran her, så at ikke dere presser dere fram, for at det er ikke noe vits å presse her. Alle får! Alle skal få! Nå får jeg. Ok.